Suapan. Det en av verdens største saltsjøer. Så trengte en liten morgenvåk. Kan jeg ikke prate norsk lenger her. Morgentur. Så har jeg tuslet ut hit, 3 kilometer fra land. Land der borte. Kan se bilen som en liten prikk der borte, 3 kilometer unna. Og ikke så mye som her ute. Liten ned hit, og ta med seg en del salter, og resten av vannet fordøper. Det den største saltsjøen. Og godt og varmt nå også. Klokka nå litt over 9, kvart over 9 på morgenen. Og det 33 grader. Ja. Og der var jeg I fjor også, faktisk akkurat på denne dagen her, så var jeg der. Så jeg måtte tilbake dit en tur. Når jeg kom I går kveld, så var det 40 varmegrader. Og det godt og varmt. Spesielt når det blåser litt da, så skikkelig hårføner. Så nå skal jeg komme meg tilbake til bilen. Så skal jeg kjøre litt videre. Så I dag skal jeg til Little Kahane og Rakops. Så blir det noen ting et eller annet sted uten der. Så blir det Central Kalahari Game Reserve I morgen. Det tar en 3 dager å komme gjennom, tenker jeg. Ellers alt bra. 14. desember. Til bilen. Og ja, jeg har en bad hair day, så det en uke eller så siden sist dusj. Så vi får se om det blir et hotell eller noe sånt nå etter hvert. Da